Hei, alle sammen, dere kan inn med noe. Nå hadde jeg faktisk et spørsmål. Vil dere ha en GTA 5-serie? Ja, skriv det i kommentarfeltet hvis dere gjør det, og eller, hva dere spiller, dere vil. Uansett hva. Hva dere vil. Det er drittig. Så skriv meg kommentarer og spiller på hva jeg skal spille, så da snakkes vi sikkert i en ny episode, og ha det.